Åsen. Så jobber vi å dra opp høyre.
Rider, men fikk en liten smell etter at man lignet på taket også, så var man ikke av rødningen, så gikk bort i bilen hans der. Thank you.
ikke sant? Mål er inn, og det ut foran Jense. Rulling on this one.
tilbake, så ser vi at 290, han tar konstruerende. 203, Steffen Hansen. Nei, vi tar da, så har vi tatt. Her har vi begynt alt. Mm-hmm.
Nå må du på minste plassen til Juri, ja faen, han klatter opp på her. Hvordan får du det? Hvorfor Berndersen har kontroll på fløyen før man har bilen?